made a football novel. I didn't make a football novel. Ja. Har du sikker på det? Ja. Til høyre eller venstre? Djevelen! Han vil forsøke å få oss ut på glattisen. Men vi lar oss ikke lure. Vi går til boka og ser hva Bibelen har sagt om den ånden der. Men så er det så rart. Så leste jeg disse 4-5 ordene her. Etter at dette var skjedd. Det med å si, jeg vil ikke ha noe av dere. På den andre siden. Kongen, Melkisedek fra Salem, velsignet Abraham. Og for det tredje, Abraham hadde seiret over disse ugudelige kongene. Det var det som var skjedd. Og det var jo, hva skal jeg si, det var jo herlig og vidunderlig. Men så kom, hva skal jeg si, bekymringen. Litt sånn mismot over Abraham. Og det så Gud. For det kan du lese om i vers 2 og 3. Hva slags mismot som kom over Abraham. Det var nemlig framtiden. Han så ikke noen løsning på framtiden. Gud hadde jo sagt, dra ut fra slekta di. Til det land jeg vil vise deg. Og jeg vil gjøre din et såre rik. Men har det gått en del år, og ingenting hadde skjedd. Ikke noe ting. Tvert om, han hadde slåss for livet. Og virkelig fått kjenne på kroppen hva det var å kjempe for alt hva som han stod for. Men når dette kom over Abraham, det ble bekymring. Hvordan skal det gå? Hvor blir Herrens løfte av? Og så videre. Da kom Herrens ord til Abraham i et syn. Abraham var en profet. Og legg merke til, det står ikke her i dette, så står ikke Abraham. Det står Abraham. Han hadde ikke fått navnet Abraham, som betyr mange folks far. Og legg merke til, det var før omskjærelsen. Og legg merke til det også. Og hva var det Gud sa til Abraham i et syn? Frykt ikke, Abraham! Takk og lov, det var en der oppe. Som så at Abraham bekymret seg for det som lå der fremme. Det er et ord til meg. Det er et ord til oss. Det er et ord til oss alle sammen. For bekymring, det tar strupetak på folk. I beskjeden så har vi hatt en selvmord av for så vidt unge mennesker. Og ingen kan begripe. Vakre mennesker orker ikke å leve lenger. Jeg var tenåringer, og en av de har opprettet et fond, altså kjæresten til den ene av dem. Orker ikke å leve lenger. Orker ikke å se fremover lenger. Synes alt var tomt. Det var ikke noe mer å oppleve. Du, så kommer selvmordsdjevelen. Og sier til stakkars unge, det er ikke noe du kan gjøre, bare gjør det slutt. Det er ikke noe mer. Og så begynner professorer, og så begynner andre å svartmale framtiden for ungdommen. Og så skjer det som skjer dessverre. Men i kveld har vi et positivt budskap. Mot bekymring. Mot, mismot, frykt ikke! Amen. Amen. Og min Bibel, og jeg har hørt, det i Bibelen står det over 360 ganger, et frykt ikke. Og vi trenger det ordet, alle sammen. Frykt ikke. Vi trenger det. Abraham
frykta for framtiden? Hvor blir løftet om at det skal bli sånn og sånn? Han syns det bare forsvant. For Abraham sa, Herre, hva vil du gi meg? Det er så depressivt. Jeg går jo barnløst bort. Og den som kommer til å arve meg, det er en slave fra Damaskus som kommer til å arve meg. Er det ikke depressivt? Er det ikke mye depresjon i det? Oppgitthet. Og det var Abraham. Oppgitt. Depresjon. En fra Damaskus. Eliezer. Gud, han kommer til å arve meg. Og Abraham sa videre. Og meg? Meg har du ikke gitt et eneste barn. Og det var før Isak, selvsagt. Det var før Ismael, selvsagt. Og det var før de barn han fikk med Ketura. Der sto Abraham ribba til skinnet. Framtiden var usikker. På Guds løfte så begynte han i den tiden der å vakle. Det er nok Eliezer, ja, som kommer til å arve meg. Men mot dette sa Gud, Abraham, frykt ikke. Frykt ikke. Og så kommer det neste og det neste, to ting til, som er så fantastisk. Jeg er ditt skjold. Amen. Halleluja. Halleluja. Takk, Jesus. Kanskje jeg kjenner det knuper. Kanskje jeg kjenner Guds kraft. Frykt ikke, Tore. Amen.